I denne videoen skal vi se på hvordan vi legger sammen flersifra tall. Vi har 632 pluss 94. Før vi starter er det viktig at du vet at i tallet 632 så betyr siffret 600, siffret 3 er 10-ere og siffret 2 er 1-ere. Mens i tallet 94 så betyr siffret 9 10-ere og siffret 4 betyr 1-ere. Når vi legger sammen, så gjør vi det enklere for oss selv ved å sette tallene under hverandre. Men vi må passe på at enere kommer under enere, og tiere under tiere, og så videre. Og da må jeg sette tallet 94 bort her, sånn at jeg får enerene. Her er det to enere i 632, over de fire enerene i tallet 94. Da har jeg fått det på plass, så tar jeg med meg plussen. Så skal jeg ha en strek for å vise at nå kommer et svar, og da må jeg også ha er lik. Så kan jeg begynne å rekne. Jeg begynner alltid bakerst, her med enerene. Da tar jeg 2 pluss 4. Det blir 6, og det må jeg skrive under. Da har jeg fått det på plass på svarplassen. Så kan jeg begynne med tierne. Her har jeg 3 tierne og 9 tierne. 3 pluss 9 er 12. Og da må jeg få det på svarplassen. Skriver jeg 12 her. Men så har jeg fått meg et problem. For når jeg skal til med hundrene, så står det allerede et siffer her. Enaren her er i veien. Vi trenger den plassen her når vi skal legge sammen hundrene. Så for å få det til, så må vi flytte det siffret her som vi ikke har plass til, og så setter vi det over de andre hundrene i stedet for å sette det på svarplassen. Og da kan vi rekne hundrene også. 1 pluss 6 er 7, og da setter vi det her, og da har jeg fått svaret mitt 726, og det eneste jeg trenger å gjøre det er å få på plass to streker under svaret, og så er jeg helt ferdig.